for solgt noe. Hvordan skal dere få stoppa dem, da? Hæ? De kjører jo så fort. Men vi kan jo si, vi kan jo rope, kom og kjøp pannekake. Nei, vi kan jo, med en gang det kommer en bil som kjører inn, skal vi rope, hei, har du lyst til å kjøpe pannekake? Ja. Det går an. Og så kan vi si, altså går det jo an å si, hvis det ikke steker går an, så kan vi si, kom og kjøp pannekake. Ja, men det er som små barn sier hele tiden, kom og kjøp på butikken, stenger og har sånne folk, når små barn sier det. Så, må... kom og kjøp, så går det ikke på butikken, stenger, husk å ta med penger. Jeg vet, liker du å høre det der? Nei. Jeg hater det. Sånn snur. Er det første gang du har gjort det alene? Mhm. Jeg får bare ta med en liten smaksprøve. Ja, det står der, morfar. Den store smykken ble helt fin. Den skal vi spise nå. Ja, så fint. Ja. Spis til det blir stappmette. Jeg bare løfter denne her borte. Ja. Så står den der.